Legebruken i Norge har femdoblet seg mellom 2016 og 2022. Det viser ny forskning fra Nasjonalt senter for distriktsmedisin. I Kautokeino kommune har de klart å snu den negative trenden. De kjenner hverandre godt, fastlegene i Kautokeino. Vi må jo bygge terrasse, og så pusser vi opp til huset enda. En ekstra legestilling gjør at hver av dem har færre pasienter og mer tid. Resultatet er større stabilitet i tjenesten og langt færre vikarer. Det er veldig viktig at det er forståelse for at også leger skal ha et liv ved siden av arbeidstida, og det syns vi at vi får til her i Kautokeino. Man har muligheten til å hente og bringe i barnehagen og være med på skoleavslutninger, og man har muligheten til å ha hobbyer ved siden av. Ny forskning fra Nasjonalt senter for distriktsmedisin viser at vikarlegebruken i Norge har eksplodert. Fra 900 vikarer i 2016 til 5000 i 2022. Verst er det i distriktene. Han har vært med på forskninga. Det å være vikarlege har på en måte hvert fall blitt framstilt som at de har veldig gullkanta avtaler. Mange peker jo på at grunnen til at de velger å være vikar er jo fordi at de har høyere lønninger, mer fleksibilitet og til dels mindre ansvar da for oppfølging blant annet. Han har jobbet lenge med å få på plass en ekstra fastlegestilling. Men selv om det koster, så er det bare småpenger i forhold til det han må ut med for en vikarlege. Det kan ligge på 19 000 dagen, så kan du jo regne ut hva det blir i året, så får du jo ganger. Men det er atskillig dyrere, og så er det atskillig dårligere både for kollegaer, men ikke minst for pasientene å ha vikarlege her. Med 4 timers kjøretur til nærmeste sykehus hviler det et stort ansvar på legene. Da er det ekstra viktig med et sammensveisa team. Det vil si at vi må gjøre veldig mye sjøl her. Vi kan ikke sende alt av gårde. Vi står i mange faglige, komplekse saker som vi må håndtere sjøl. Og for ikke å glemme det viktigste. Det er jo forskning som viser det at en fast lege faktisk forlenger livet til pasientene. Fordi at fastlegen kjenner deg. Vi kjenner jo gjerne lokalsamfunnet veldig godt. Vi kjenner familien. Så det er kjempeviktig for pasientene at fastlegeordningen faktisk fungerer som den skal.